representere idylliske flekker. Men for Anita Olsen har ikke tilværelsen alltid vært like idyllisk i Sørlandsbyen. 31-åringen har opplevd langt mer enn de fleste på hennes alder. Tre i livet oppdaget hun at noen var feil, men ikke hva. Det merker jeg allerede i første, andre klasse på barneskolen. Så merker jeg det at ting var annerledes, for jeg fikk lettere oppgaver, og så ble jeg tatt ut av klassen og fikk spesialundervisning og tilrettelagte oppgaver, både når det gjaldt bøkene og leksen, og så timene på skolen. Jeg ville være i klassen og ville klare det de andre klarte, og ville være med som alle de andre. Jeg ble mye mobba av medelevene, og det var noen venninner og sånt som jeg ikke fikk lov til å være med av foreldrene, for det at jeg var annerledes fikk jeg greie på, og det synes jeg var forferdelig trist. Jeg ville ikke ha det sånt. Jeg ble undervurdert og misforstått mye. I november 1993 måtte Anita ta med seg sine søsken og flytte inn på en barnevernsinstitusjon da foreldrene var for syke til å ta seg av dem. Hun husker det som om det var i går. Akkurat i det de kjørte rundsvingen og bilen var vekke, så begynte jeg å grine. Jeg sto der med bordet i stua og grein. Og så sto søstren min, og hun spør hvorfor griner du? Så sier jeg, mamma og pappa har reist hjem, svarte jeg bare. Og det husker jeg ennå. Det var helt forferdelig. Oppholdet ble det kjempesvangert, for like etter ble hun erklært utviklingshemmet etter en IQ-test. Den IQ-testen tok som 15-åring, den husker jeg ikke så mye av, for da var alt bare et rod opp her på grunn av barnevernet og mye som skjedde. I etterkant av den andre IQ-testen fikk Anita det lettere med seg selv og samfunnet rundt seg. Hun var ikke lenger stemplet som utviklingshemmet. Og så fikk jeg det gjennom, og så tok jeg MR og utredninger og sånt. Og så fikk jeg greie på at jeg hadde 85 IQ. Og det er innen normalen, og jeg tror aldri jeg har vært så glad før jeg. Det er vanskelig, veldig vanskelig å forklare det. Jeg tror det er bedre enn å vinne mange milliarder i lotto. Jeg vet ikke hvordan jeg skal forklare det helt. For det første så betydde jo det at da måtte jeg tenke mer selv, klare mer selv. Da fikk jeg mindre hjelp. Det er mye lettere å få hjelp hvis du er utviklingshemmet, for da liksom regner folk med at du trenger en del hjelp. I dag jobber Anita like utenfor byen i Askvo, Momentor, og det er noe hun stortrives med. Ja, jeg gjør det. Og jeg må bare skryte veldig av både avdelingslederen og sånt. De hjelper meg mye. Der er jeg rent med å få kjeft. Der fikk jeg heller hjelp i stedet for, og liksom, det var ikke jeg vant med. I dag bor Anita i egen leilighet i byen. Så er jeg litt på besøk hos mamma og sånt, og litt hos bestefar av og til. Synes det er gøy å være litt med venninne av og til. Hvordan har du det i dag? Jeg er det faktisk ganske bra.